Så kommer Lars Martin hjem og forteller jeg har fått meg en kjærest mor. Kan hun være med I bryllup? Det 99,9% sikker på at det har vært hun. Endelig er vi gift. Og selv om, altså faktisk, hvis dere lurte, så I dag det 3 måneder siden vi ble forlovet på dagen. Maria, min brud, min kone. Jeg tror det første bibelverset som kommer til hoven når jeg tenker på deg, det ordspråkene 12:4. Der står det, en god kone sin manns krone. Og på samme måte så Så en konge viser kronen sin og viser dette min prakt, dette den jeg så du min prakt, du min stolthet jeg elsker å vise deg fram jeg elsker bare å si til alle, hei kjør her dette min kone og du har virkelig sprengt alle mine forventninger til hva jeg håpet å finne I en ekte mann jeg visste ikke at det gikk an å få hele pakken pluss Det var liksom alt jeg ønsket og trengte, og alt jeg ikke visste at jeg ønsket meg og trengte. Maria, du er enormt omsorgsfull. Du modig, du vis, du så snill og godt hjerte. Alle som ser deg bare elsker deg. Og jeg elsker deg enormt høyt, Maria. Du min beste venn I hele verden.